har redan Vaimolacht savvat Wikipedia i lihko voktelo ja gibeivi avodemin. Jag har redan maitta i giitit go Wikipedia Norge la valdan oasi emialomukielai kaskariikalas jagis kokte tuot oftsnoploggis. Lihko avodemin. Tusen takk til alle dere som står på i den frivillige dugnaden og bidrar til at kunnskap kan nå ut til mange helt gratis. Og ikke minst så er jeg glad for den jobben dere gjør med å faktisk ta vare på språkene våre. Mange minoritetsspråk er trua, og det er kjempeviktig at det er flere som bidrar til både kunnskap om og kunnskap i disse språkene. Så tusen takk for jobben dere gjør i den store kunnskapsdugnaden. Jeg håper at dere har lyst til å fortsette med det. Kjære Wikipedia, kjære Wikipediaere, den en gang så elleville ideen om et leksikon basert på altså dugnadsinnsats fra folk flest fyller 20 år. Hvem kunne tro det? Verden var en ganske annen i 2001, men Wikipedia er bare litt mer og mer relevant med årene. Rett og slett blitt mer relevant med årene. Mer enn noen gang trenger vi et sted der folk både kan finne og dele kunnskap, men også bli utfordret på sitt syn i en sak. Et sted med en åpen, levende og engasjert debatt. Det er ikke en selvfølge at Wikipedia ble en suksess. Det er takket være alle de frivillige bidragsyterne som bruker tid og ressurser på å skrive artikler, oversette, legge til, nyanser, diskutere og faktasjekke hverandre. Sammen har dere tilgjengeliggjort enorme mengder kunnskap på bokmål, nynorsk og nordsamisk. Det er heller ingen selvfølge at Wikipedia forblir en suksess. For å lykkes i fremtiden er det viktig å fortsette arbeidet med å inkludere nye stemmer. Nye mennesker som kanskje ser verden med litt andre briller. Vi trenger kvinner og menn, unge og gamle, skeive og streite, minoritetsbefolkning og majoritetsbefolkning. Vi trenger alle sammen. Wikipedia er 20 år, men langt fra ferdig i sitt oppdrag. Gratulerer!